Vegard Strømmen, 98 herre, hadde 4.41,70 i påsluttet. Han kommer fra Vestlandsstrømmen. Henrik Kristiansen har et tøft program her denne ettermiddag. Vi skal ut på 400 medley. Det oppvarming for han. Før han straks etter senere skal ut i finalen på 200 meter fri. Ikke overraskende butterfly-spesialisten Sindre T. Jakobsen knuste den norske seniorrekorden i går på 200 butterfly. Han ute her altså på 26 blank. Det en herlig åpning på 400 medley. 3 sekunder bedre enn min pass på 53. Det på så vidt uvesentlig. Kristiansen på andre, Per Morten Halvorsen på tredje. Det svinger jo frem og tilbake, men jeg skal love deg, han går offensivt til hvert her, Sindre T. Jakobsen. 56-8. Henrik 0-4, Per Morten fra idrettslaget var 0-9. Ja, Henrik Kristiansen som vant den øvelsen siste år. Vi ser fremdeles det god avstand fra Sindre ned til Henrik P. Morten. Og her i bane 4, Morten Bordevik. Spennende å se hvordan dette utvikler seg på brystsvømming. Vi vet Henrik Kristiansen dyktig på bryst. Kanskje det Sindres svakeste disiplin, eller om det brystsvømmingen. Litt usikker på det. Men det fremdeles 4-5 meter mellom Sindre T. Jakobsen og Henrik Kristiansen. Jeg tror det de to som skal slåss om toppplasseringen her. Sindre splitter sin rygg på 1.06,30. Henrik 1.05,5. Morten Bordevik på tredje har 1.07,09. Henrik vant den øvelsen siste år på 4.22,29. Og Markus Lieve tok skallen på Bordevik, som vi har i bane 3 på bronsemedaljen. Vi ser nå at Henrik nærmer seg på brystet. Vi vet jo at Henrik, han nesten uslåelig på siste 100 meter i år her. Sindre T. Jakobsen, sølvvinner var han på 2 medley. Gullslåer Rasmus Kjempe. Og nå det bare 2 meter, kanskje 1 meter, mellom Sindre og Henrik. Sindre også en habilt dyktig crossløper. Men vi må si det at Henrik Kristiansen, det han har prestert her og tidligere, den beste normalt på kvål av de to. Vi passerer her på 3.16,78. Den norske juniorrekorden er på 4.18,62. Den norske seniorrekorden er på 4.17. Og normalt så gjør det Henrik en 59-stryk. Og gjør han en 59-stryk, så blir det både senior og juniorrekord. Men det teori foreløpig. Han ute på sin siste 50-meter her nå. Henrik Kristiansen. Og han passerer på 29-4. Det kan si allerede nå at dette blir etter all sannsynlighet når senior og junior rekord. Han gjør det igjen. Han gjorde det på 800-fri. Han gjorde det på 500-fri. Samt junior rekord på 400. Og nå gjør han senior og junior rekord på 400. Han står ut på 400-15-85. 400-15-85. Det er et par runder for å vinne og sikre det bare til dag.